spille Hunter-dekket sitt her, i håp om at han kan Det er mer logisk, ja. benytte aggroen som Hunter har til å få board control og finishe kjappest mulig. Men som vi ser her, så har Kolbein valgt å bruke Handok-dekket sitt. Nei, dette er et aggro Warlock-dekk, og det er noe vi ikke har sett på lenge, men som har peid å være veldig populært. Jeg ville tro at Handok var dårlig mot dette mage-dekket, men aggro Warlock har nok en god sjanse. Ja, det er jo et Surlock-dekk ser ut som på Møllingens her, standard. Det ser ikke ut som det er noe Demon-lock-skjønningens. Og jeg vil jo tippe at ofte når man spiller mot Warlock, så sitter man jo og lurer på, ok, er det Su eller er det Handlock? For du Mulligan jo forskjellig mot de to. Men når Coldbine drar frem Warlock mot Mage, så tror jeg Kjex skjønner at det må være Su. Fordi at ingen spiller Handlock mot Mage. Men det kan jo også være et litt suboptimalt svar her for Coldbine, fordi at Coldbine spilte jo Druid første runde, som er et litt sånn versatilt svar som har en ganske stabil winrate mot de fleste decks. Det er ikke veldig bra mot noen decks, kanskje The Warrior, men det tjener ikke så dårlig mot noen decks da. Det er et ganske stabilt deck som er ganske få counters, og som counter ganske få decks som direkte. Og så tappte han mot mage-decket, og valgte å svare med Paladins mot counter under runde 2. Og nå røker jo counter hans, så da er det Plad C på gang. Og det er da dette su-decket. Veldig bra draw for Abusive Sergeant her, så han kan trade opp Spideren, ikke bare fjerner han Snowtruggeren, som jo er, ofte kan være veldig stressfull kvitt. Han får masse minions på bordet til Sea Giant. Og dessverre på kjøkkes her, så har han ingen svar på dette. Han har ingen bra turn 3 play, antagelig, så må han spille en mech-warp her, eller bare pinge Abusive Sergeant og trade med en av de små spiderne. Ja, men uansett så legger han seg på rygg her og lar Colbine få tempoet. Definitivt, og han får jo gjort noen effektive trades på den måten her, men samtidig så er det jo da Coldbine som har initiativet, Coldbine som bestemmer hvilken retning skal gå. Han spiller Knife Juggler, Clockwork Gnome, håper på litt Kex-style RNG, og treffer... Ja. Men kjenner vi Coldbine rett og treffer han pace? Nei, det sa jeg. Han lever opp til... Han lever opp til Kex sitt nivå i denne matchen her, og det trenger han dersom han skal vinne. Og dessverre for Kex her, så får han ikke spilt ut denne Piloter-skjøderen. Han skulle gjerne likt det, men han er nødt til å gå for et litt defensivt valg her, og når du må begynne å gå for defensive valg som Mechmage, da ser det jo lys ut for motstanderen. Og lys ut for oss, vi må jo nesten håpe at Coldbine tar det personlig, fordi at det vil jo sannsynligvis føre til at det blir flere games å kaste, og flere games å kose seg med for oss her i dag. Ja. En liten ting som vi ikke nevnte tidligere er at stort sett når man ser på Warlock, for eksempel Soloku, og skal finne ut om det er enten Handlock eller Su, så kan man stort sett se på hvor mange kort som motstanderen mulliganer. Jo flere kort det er, jo mer sannsynlig er det at det er Handlock. Det stemmer, fordi Handlock graver jo stort sett etter ganske spesifikke kort i åpningshånda si, og det er også derfor de ofte tapper de tre første rundene. Delvis vil bygge opp en Triton, så de kan få Mountain Giants og Drake, som også fordi at de vil trekke dette de kortene da. Ja. Et kort til, og det betyr at Sea Giant er et potensielt play. Han kan til og med spille Abusive Sergeant først, og så Sea Giant, siden Abusive Sergeant gjør Sea Giant en billigere og veier opp på mana-kosten sin. Ja, men jeg vil tro her at han kommer til å trade dette New European egget inn i Piloter Shredder med Abusive Sergeant. Han velger å spille Direwolf Alpha i tillegg til det. Antallet strekker et kort til. Jeg er enig med deg at noe takk faktisk. Det ville vært bedre å spille Sea Giant. Jeg tror nok det ville vært et sterkere play, for han kunne gjort det han gjør nå, bare ved å bruke Edpoppen i stedet for. For Succubus, det er jo det nest beste du kan få fra Shredder, dersom vi ikke regner med Ancient Watcher, som jo er litt ubrukelig på Mechmage. Men han Time Rewinder opp igjen Abyss of Sergeant, så kan dermed ta ut Succubusen med Edderkoppen, og det er jo et relativt solid play. Ja, og som du ser her, så flytter han den over til Mosas side av denne Wolfen, så han får bonus-damagen på den. Som gjør at han tar de små pinge Abusive Sergeant her, og han velger også å fireballe denne runde Rubien. Men det gjør da at han har lite svar når denne Sea Giant først kommer ut. Ja, men så er spørsmålet om den får kommet ut i det hele tatt nå, for nå er det jo utrolig minionfattig på brettet, og Kjex kommer jo ikke til å droppe hele ånda sin neste runde heller. Han har tross alt ganske dyre minions, så han kan jo maksimalt spille to minions, sånn som det ser ut nå. Og dessverre for han så var han ikke sant til å draw et card i tillegg til denne loadtuben. Nei. Og det gjør at han også sliter med mengdekort. Skulle definitivt ønske seg å spille på curve her nå, ja.
Men nå får han i hvert fall en sjanse til å spille ut C-Giant. Det er en sjanse han antakeligvis tar. Han kan jo også gå for en Hanzo Meccano og håpe på at han får Divine Shields. Kan silence Scientisten og gå for Meccanoen, eller han kan silence Scientisten og gå for C-Giant. Og denne gangen så ser det ut som det er C-Giant-playet. Ja. Så kan han trade ut resten av brettet. Da vil han ikke ha noe brett igjen selv, nesten. Men han vil ha en C-Giant og en ugle mot motstanderens ingenting som helst. Og jeg vil tro at det viktigste for Colbein her er å slite ut dette Mech-Mage-dekket. Ja. På grunn av Hero Poweren til Warlock så kan han tåle å trade, men han tåler ikke å ha alt for mye damage på face. Nei, fordi da blir det farlig for han, og hvis for eksempel Jax trekker Fireball nummer 2, og også... Vi har jo sett at Jax ikke er rett for å topptekke før. Nei. Så jeg ser som man kanskje vil ta Implosion pluss Enhanced Mechanic, for å håpe på en del. Han hoverer over Clockwork Gnomen. Ja, det virker som det er bedre play å pinge Clockwork Gnomen, egentlig, i og med at han kan ta ut Yetien med Giant sin uansett. Tre Wind Furies og en Taunt. Wind Fury på C-Giants. Spørsmålet om han skal trade nå, eller om han skal være grådig og gå for face damage'en. Og det er ingen tar med 22 HP uansett, så det beste er å få ekstra damage på face. I grunn. Og nå tror jeg... Det er etter slett over. Kjex bare gir opp. Ja. Colbein har tatt et game av Kjex. Endelig har han blitt kvitt etter Mech-Mage-dekket, og det er altså 2-1 til Kjex fra Gamers League over BX3s Colbein. 2-1.